Hallo folkens, hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Før jeg setter i gang og viser frem ting jeg har fått til julegave, så gjerne like videoen hvis du likte videoen. Hvis du er ny og føler for deg, så hadde jeg også satt veldig stor pris på om du valgte å abonnere på kanalen. Vi er snart på 30.000 abonnenter, og jeg er litt sånn, hva skal jeg ha på 30.000 som en sånn 30.000 spesial? Og jeg har veldig lyst til å ha en 24-timers stream, eller et eller annet. Kom gjerne med forslag i kommentarfeltet. Og jeg lurer fælt på hva dere har fått til julegave. Hvis du driver med YouTube-kjæle og har lagt ut video, så gjerne kommentere i kommentarfeltet, for jeg elsker slike videoer. Fra farmor så fikk jeg blant annet denne englen her, som lyser i forskjellige farver, til å, jeg tror du kan henge den opp, eller bare sette den et sted. Den er egentlig veldig søt. Og så fikk jeg denne genseren her. Det er så mye rot her, så jeg river den alt snart. Bare sånn vanlig hettegenser. Det virket som den var ganske bra kvalitet, og den var ganske tjukk, så det liker jeg. Jeg vet ikke hva slags merke det er, jeg tror kanskje hun har kjøpt den i utlandet. Og så har jeg fått den morgenkoppen her, som jeg fikk av mormor. Stoffet på den er veldig, veldig digg. Jeg har nylig kjøpt meg en morgenkoppe, så jeg er litt sånn, hva skal jeg gjøre? Skal jeg bytte den inn, eller skal jeg bare ta vare på den? Fra bestefar så fikk jeg 500 kroner, kontant. Det er noe jeg får hvert videoår, så jeg vet alltid hva jeg får av bestefar, og det er alltid 500 kroner kontant. Det kommer også godt med. Jeg synes det er superdigg å få kontanter og gaver og sånt, for det liksom, da kan jeg kjøpe det jeg trenger selv. Jeg er en av de som faktisk liker å få det, mens mange synes det er kjedelig å få det eller gi det bort, men jeg er veldig takknemlig for det. Så når vi snakker om gavekort sånn, så kan jeg jo nevne at jeg fikk et gavekort av storsøsteren min på Elkjøp på 500 kroner. Storsøsteren min og familien, da, for å legge til dem med Tobias og Emilia og Stig. Kommer synssykt godt med, i hvert fall nå som jeg har tenkt å update setupet betraktelig. Så det kommer en ny setup-video. Videre av storesøsteren min og familien der, så fikk jeg en kjøkkenkniv. Jeg har ønsket meg kniver, det sa jeg også. Men når hun spurte hva jeg ønsket meg, så er det nye kniver. Det var massivt, men jeg var veldig fornøyd med kniven. Så fikk jeg også mascara fra storesøsteren min og familien. Det er også noe jeg ønsker meg hvert video, for mascara bruker jeg veldig ofte. Så det er liksom, det er skikkelig forbruksvare som jeg bruker mye av. Men siden søsteren min også fikk mascara til jul, så fikk jeg den av henne, da henne har falske vipper. Hun bruker jo ikke mascara, så hun bare ville ha den. Jeg bare, ja. Så da fikk jeg den også, og da har jeg to stykker. Så basically er jo begge fra storesøsteren min. En gitt til tvillingssøsteren min, som jeg fikk av henne. Mens vi snakker om kniver, så kan jeg dra hva jeg fikk av sjefen min på jobb. Jeg fikk noen små kniver, og det er litt digg at de er små, og ikke for sånne gigantiske. Og så fikk jeg en sånn, nissemann, sånn, hva heter det, sånn rampenisse, og jeg skjønte jo ikke det med en gang. Jeg bare, hva er det her for noe? Hvorfor stikker den opp på pakka? Men også oppi den pakka så lå det jo sånn godteri som var åpnet, som var liksom snudd på hodet, så alle de der små smukkene lå ut i pakka. Jeg bare, og da skjønte jeg at, ja, ok, det er liksom rampenissen som har vært å åpne godispakka, da. Jeg skjønte jo den i ettertid, da. Så jeg sleit litt med den i starten. Så fikk jeg også Lepsyl i samme pakke fra sjefen. Kjempekoselig. Lepsyl også bruker jeg mye, og spesielt på jobb, for der synes jeg det er så tørr luft. Og flakslodd, sånn der ordflakslodd. Spennende. Ja, så fikk jeg også denne ansiktsmasken fra sjefen. Jeg elsker ansiktsmasker, og jeg har egentlig ganske mye nå, og det, jeg digger det, for det er liksom sånn, når du skal liksom, om du skal på byen, eller om du bare skal ha sånn chill spa-kveld hjemme, så er det superdigg å bare bruke ansiktsmaske. Jeg føler at det blir mye mykere i huden. Fra min mor, så fikk jeg en annen kjøkkenkniv. Det er faktisk helt likt merke som vi bruker på jobb, på kjøkkenet på jobb. Den er lang, så nå har jeg i hvert fall nok nye kniver, tenker jeg. Så fikk jeg flakslodd av mor. Jeg sier mamma, men det er mamma og kjæresten hennes, det er Robert. Fikk jeg noen flakslodd. Sånn 2, 4, 6, 8 flakslodd. Jeg elsker flakslodd. Det er seriøst noe av det beste jeg vet. Og med tanke på hvor mange flakslodd jeg skrapet i det siste, så venter jeg snart på millionen, ass. Jeg fikk det brevet her, og jeg synes det var så fint. Liksom, selve kortet. Jeg synes det var ordentlig fint, så jeg tok vare på det. Videre fra mamma og Robert. Så fikk jeg nye stekepanner, og hun snakket om at hun syntes den var så digg. For det er sånn klippe, som du kan klippe på stekepannen bare, og så kan du liksom bruke den som sånn basically steking. Og så er det to stykker oppi der, så det er liksom en liten en stor, og så kan du bruke den i ovnen, uten problemer liksom. Du kan bare klippe av den der håndtaket, og så kan du bruke den i ovnen som en sånn ildfast form på en måte da. Og så kan du fryse ned. Det var helt greit å fryse ned liksom. De er litt grann dype, de er ikke så dype. Jeg ønsker meg egentlig veldig dyp sånn stekepanne, for jeg har lyst til å lage gryterett og sånne ting, i stedet for å bytte mellom bolle og stekepanner. Men jeg trengte nye stekepanner, så det var digg. Så jeg har basically fått ganske mye sånn voksen ting da. Jeg ønsket meg jo ganske mye voksen ting også, så da passer det jo bra. Og når jeg sier voksen ting, så tenker jeg på sånne ting som dere yngre serier egentlig ikke ønsker dere. Altså sånn stekepanne og kniv og sånt. Men mens vi snakker om det, så fikk jeg også nye fjøler. Og de her
har jeg også sagt at jeg ønsker meg, for jeg har jo hatt de der dårlige fjølene, jeg vet ikke om dere har sett det, dere som har sett matvideoene mine. Så jeg har jo hatt fjøler som er sånn der skikkelig plastikk som jeg må liksom... Og når jeg vasker dem så er det helt pyton. Men de her er ganske små, samtidig som de er ganske grei tykkelse på. Da så har du liksom til kjøtt, til varmmat, til fisk og til grønnsaker. Men så ser jeg også at det er sånn der gummigreier på dem, så de skal ikke skli så lett. Og så er det sånn litt av sånn bøyd, sånn at sausen ikke skal renne av med en gang du skjærer eller kutter noe som har inneholdet saft, da. Så de fjølene her, geniale, perfect, ønsket meg dem. De også, mener jeg også var ganske dyre når jeg tittet på dem selv, så... Jeg kan jo gå til hva jeg fikk av Louise, som har vært med på fyllestream og et par videoer. Sånn der baderens. Den her synes jeg var veldig fin. Jeg har ikke prøvd den enda, men jeg skal teste den, tenkte jeg, når jeg dusjer etterpå. Det er liksom sånn, for å liksom ikke bli dehydrert, få fuktighet i kremen, nei, kremen i huden. Og så er det body scrub. Så det er både cleansing, altså såpe, scrub og hudkrem på en måte da. Og så fikk jeg ansiktsmaske av henne også, som kommer veldig godt med. Fra min tvillingssøster, så fikk jeg gavekort på kjøpsenteret på 500 kroner. Og så fikk jeg krølltang. Jeg sa jo at jeg ønsket meg krølltang, så jeg tror jeg fikk den nyeste på markedet. Jeg krøller ikke håret så ofte, men når jeg først skal liksom ut på byen eller gjøre meg litt til eller noe sånt, så har jeg begynt å krølle håret, og da har jeg lånt hennes krølltang. Det skal vist bare være sånn at du liksom setter hår i den, og så bare... Ja, dere skjønner hva jeg mener. Fra tante så fikk jeg vin, og det kommer jo alltid godt med. Men jeg fikk faktisk samme fra onkelen min, så da har jeg to sånne hvitviner, så da er jeg bare... Det er jo bare å sette seg ned og drekke litt vin, da. Fra en kollega, Pauline, så fikk jeg denne termokoppen her, termoflaska her. Den var ganske søt, og jeg sa jo på jobb at jeg ønsket meg sånn termoflaske, så har jo hun selvfølgelig gått og kjøpt det. Og jeg bare, nei, har du kjøpt ordentlig fin gave til meg? Uff da. Som skal holde på kald drikke over lengre tid, og varm drikke over lengre tid. Jeg vet ikke helt hvordan den flaske her er. Men det er jo det termoflasker er kjent for, da, å kunne holde på kulde og sånn, når det kommer til drikke. Fra en annen kollega, som heter Natalia, så fikk jeg den lykta her. Det er altså en LED-lykt som du skal... Der var den der åpningen. Sett noen batterier i, så skal den lyse pent opp. Jeg lurte litt på om jeg kanskje skulle ha den som sånn pynt her, nå, allerede inne. Jeg vurderte å sette den ut, men det er så mange lykter ute. Har dessverre ikke batteriet den nå, så jeg får liksom ikke testet den. Fra jobben. Så fikk vi en sånn Bjørn Dæhlie-sekk. En svær sekk, den skal vist romme veldig mye. Kjempestor sekk, og det er superdig å ha en sekk som er såpass stor. Så den rommer 90 liter, altså. Og så, jeg synes den var dritkul. Jeg synes den var kjempefin. Da har vi gått inn på rommet, og jeg skal vise dere hva jeg fikk fra kjæresten min. Det er nemlig to slike Elgato Keylights. Eneste jeg synes er litt dritt, er at det skulle vært definitivt mye lengre ned, for at jeg... Får fortsatt sånn skygge rundt øynene. Nå har jeg ikke på sterkeste lysgreiene, derfor jeg kan jo stille lyset inn på Elgato-dekken som jeg fikk fra kjæresten i fjor. Sånn vanlig streaming-lys og sånne ting for å få på mer lys. Jeg har lyst til å ha dem egentlig litt lengre ned, men jeg får dem ikke lengre ned på grunn av den hylla der, så jeg vurderer egentlig å kjøpe meg en ny pult, ja, altså. En annen ting jeg har fått, det var litt sånn, jeg fikk lov til å velge selv, er det kattebildet der. Det skal jeg forresten henge opp der, jeg er bare litt lat akkurat nå, for nå jobber jeg om dagen. Men det fikk jeg av moren til Simen, altså kjæresten min. Jeg fikk lov til å velge en liten ting jeg ville ha, så sa jeg at jeg ønsket meg den, og så, jeg synes den egentlig var litt dyr da, den kostet 400 kroner. Så fikk jeg den. Og hvis jeg skal tenke meg sånne andre julegaver jeg har fått i postboksen og sånt fra folk i det siste, så har jeg jo fått den her. Fra knuseren, den har noen av dere sett fra før, for den har jeg allerede vist i videoer. Og så har jeg fått popfigurer, Nala, den apa som står på hjørnet der, som dere ser litt over der. Fikk dem fra 7-10. Og så har jeg fått en sånn svær bakebolle fra Inger, men den er i oppvaskmaskinen nå, for jeg prøvde den i sted. Så skrev Simen til meg at jeg hadde noen pakker hjemme hos han, som lå og ventet på meg, fra hans søster og hennes familie. Og at vi hadde fått et gavekort på Mona Lisa delt på meg og han, fra faren hans og sånt. Men jeg har jo ikke vært der oppe nå etter jula i det hele tatt, så jeg liksom ikke, jeg har ikke fått sett på det. Men det blir kult å ha noen sånne gaver liggende til overs. Så det her var min gavevideo. Jeg følte at jeg fikk sykt mye gaver i år. Jeg vet ikke hvorfor det er så mye mer i år enn ellers. Men det kommer en sett på video etter hvert som jeg nevnte, og så vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere så den videoen her. Nå skal jeg gå og legge meg, for nå skal jeg på jobb i morgen 5:00. Ok, folkens, vi snakkes i en annen video om ikke alt for lenge. Ha det godt!